Christian og jeg, vi jo født og oppvokst I Asker kommune. Eller vi ikke født I kommunen, vi født I Værum. Eller, ja. Jeg født I... Drammen. Vi har vokst opp I Asker, til tross at det en av de rikeste kommunene I Norge, så ikke Asker veldig... Det ikke veldig vakkert. Ikke veldig vakkert. Arkitekturen I Asker en litt sånn prøvekanin. La oss prøve det I Asker først. Asker en testby for andre byer, så finner du ut at nei, den bygningen ser helt forferdelig ut, den bygger vi ikke noen andre steder. Så Asker veldig unikt sånn sett. Vi har bygninger du bare, de finnes ikke andre steder da. Dette her jo ikke vakkert, Christian. Vi må nesten bort og se nærmere på denne bygningen. Se som bygget har fått brokk. Men dette her jo en kulturinstitusjon, her det loppemarkeder, og det jo innen hockey og... det der sitter fast. Sveisa på deler av et gammelt mål. Det gir jo ingen mening. Det billettluka. Altså, det her inngangen. Det skiltet egentlig ganske fett da. Vi har vokst opp her, vi har vært på loppis her. Vi har sett hockeykamper. Jeg har hockeykamper her. Har du noen gang lukta inni en hockeyhanske? Nei, men jeg lukta inni en hockeysusp. Hva det som skjer her? Det har skjedd noe alvorlig galt. Det som ganske gøy å tenke på at sånn som I den bygningen der, så gikk jeg til barnepsykolog. Da kom jeg til denne bygningen da, for å skulle liksom bli frisk. Det burde jo ikke stått GT1925, det burde stått arbeid maktfrei. I 1925 så bygger de dette, og så har de bare bygd på. Så har du fått denne bygningen, og denne bygningen, og denne bygningen. Og selvfølgelig denne ikoniske rosa Undelstad-bygningen, som alle som fra dette området kjenner veldig godt til. Og veldig glad I. Kjempeglad I. Ja, veldig glad I dette her. Hva greia med døra egentlig? Det Katla fra Brødrene Løvehjerte inni der. Katla kommer! Vi må av og se nærmere på dette her. Det som et fengsel. En ikonisk bygning for oss som har vokst opp I Asker. Jeg tror vi må prøve å klatre. Det er persienne, liksom. Det her alt jeg har lyst til å gjøre, liksom. Østeuropa ain't got shit on this, da. Det arkitektonisk galskap. Oh shit, Christian, ser du hva vi har foran oss, eller? Du vet de sånne amerikanske som Breaking Bad, sånn første episoden? Ja, ja, ja. Med den der leiligheten, han der Tuco bor. Ja, dette et motel, bare at det ikke det. Det bor garantert prostituert her. Det her jo bygd før man fant opp arkitektur. Altså at man bare bygde opp, man satt noe sammen. De tegnet det ikke engang. Her setter de opp nye næringsbygg. Hva faen? Nå vi på Borgen I Asker. Det her jeg og Christian vokste opp. 1388! Her gamle barnas hus. Jeg har aldri noen barn der. Det mye sånn voksne folk som hang der og drakk. Men her et bygg som vi fornøyde med, og det ikke Huldreveien-blokkene som vi ser på Borgen. Her hengt mye her. Her hengt mye, og det jo sånn plass vi fikk beskjed om å ikke henge. Ja, dette heter jo bare Butta. Det Butta, ja. Det Butta. Ja. Her var det jo postkontor før. Ja. Husker du det? Det husker jeg. Og det postkontoret, tror jeg, det ikke tull da, men det postkontoret har sånn rekorden I Norge for antall ran. Jeg tror ikke det, for dette var så mye å hente ut på postkontoret. Men det postkontoret bare ba med å bli ranet. Ja. Det bare måtte ranes da. Det jo litt synd nesten at ikke det noe postkontor å rane her nå. Jeg kunne nesten tenkt meg å rane det postkontoret selv, jeg. Vi kan jo rane seniorsenteret. Wow. Du har ikke sett den? Nei. Noe dødsfett. Her har jeg blitt banket så mange ganger. Og jeg savner det. Banket av dobbelt så gamle gutter på amfetamin. Vi fikk ikke lov til å henge her, men vi gjorde det likevel. Det her liksom sentrum da, av Huldreveien Borgen. Ordentlig støgge ting. Kan få en slags vakker estetikk I seg likevel. Da. Det jo det vi egentlig forteller med den turen her. For folk som ikke har vokst opp med det her, da, vil de jo kjenne smak av galle. Men jeg liker det. Jeg skjønner ikke det. Hva da? At du liker det. har du gitt opp? Ja, Ble det for mye for deg? Det her ikke... Det ikke pent I det hele tatt. Det skikkelig, skikkelig sykt. Hvis jeg kan tilby mine barn en leilighet I denne blokka, da føler jeg at jeg har gjort min jobb som far. Dette en fin barnehage. Ja, det her var... Jeg sier ikke at den var fin, men det var I hvert fall en barnehage. Så der grodd helt igjen. Hvis vi hadde laget en film nå og sagt at og hatt en sånn geigermåler, og bare lagt på den lyden, og så sagt at vi var I Tjernobyl, så ville jo folk trodde på det. Ja. Hvorfor skulle det her ikke være Tjernobyl? Det eneste bare at det bor tusenvis av mennesker her. Det bor folk her? Ja, jeg vet det.
Det er parterte lik som ligger i de søppelpostene. I Hulbroen var det en leilighet der oppe hvor det bodde 14 mennesker på 60 kvadrat. Antibak-bygget har fått nye persienner. Jeg ser det. Før så hadde den bygningen her oransje persienner, det vil da si basically oransje vinduer. Men det her må de ha gjort ganske nylig. Det er rart å gjøre sånn. Det er veldig rart. Det er rart å gjøre sånn også. Jeg drar hjem til Oslo. En av de eldste bygningene i sentrum, og også en av de styggeste. Sentrumsgården. Stort sett full av bittesmå rom og knarkere. Elsker den plassen. Vært der masse. Og der var det en kiosk som het Eplekiosken, som dessverre er borte nå. Og den savner vi. Rest in peace, Eplekiosken. Har bøffet en del bugg på Eplekiosken. Det er nesten såpass mye at vi ikke burde snakke om det, tenker jeg. Asker er et fantastisk sted. Undervurdert fantastisk sted med masse personlighet. Ikke sant, Christian? Veldig, veldig mye personlighet her. Ja. Og veldig mye narkotika er det også her. Og mye ran. Ja. Det er så mye at vi nesten må lage en film til en annen gang. Jeg tror vi bare må gjøre det. Ja. Så ses vi en annen gang. Hvis ikke vi for eksempel havner i en bilulykke på vei hjem og dør eller blir lamme for resten av livet. Et eller annet sånt. Det kan skje. Det kan skje. Ja. Men da blir ikke det her lagt ut. Hvis vi legger det ut på YouTube, og så dør vi. Det funker jo. Ja, da stikker vi hjem, legger ut dette på YouTube, og så stikker vi ut, og så dør vi. Ja, fint. Alright, ha det! Jabba!